Ja, velkommen tilbake til Chatterball, hvor vi chatter ball. Ja, Adrian, dette Kasper, og dette Mikael. Hallo, gutter. Hva skjer da, folkens? Hallo, hallo. Første vanlig, som vanlig episode vi spiller inn gjennom internett på ganske lenge. Var det før jul? Nei, det var, vi spilte inn en gjennom internett. Men jeg tilbake i Trondheim. Ja, så det første gang du i Trondheim. Jeg har som ny, her tilbake til min gamle bakgrunn. Den gode, din riktige. Ja, ikke den ordentlig gamle da, kjempe OG. Ikke husker du når du var i Bergen? Nei, folk husker kanskje Bergen-bakgrunnen. Men, jeg kan også ha byttet bakgrunnen en gang. Ja, det sant. Jeg jobber med saken også. Det kortere tid siden. Ja, jeg kan. Skal jeg fikse noe på den skapet mitt her? Er det... Til audiolyttere, dette er ikke noe gøy for audiolyttere. Jeg tror vi må la den ligge der. Det er også første episoden vi spiller inn etter nyttår. Det er første gang vi spiller inn noen ting etter nyttår sammen, faktisk. Så godt nyttår, alle sammen. Har dere noen nyttårsforsett, gutter? Jeg har så mange. Jeg kommer ikke til å snakke om. Jeg har rett til deg, Kasper. Takk. Slutte å slå mikrofonen. Yay! Jeg tenkte meg det. Men nå, apropos nyttår og sånn, jeg regner med at de aller, aller fleste som hører på denne episoden har sett den YouTube-videoen vi postet som heter Den ultimate 2023-fotballquizzen. Men hvis noen ikke, hvis noen, somehow, noen hører på dette og ikke skulle ha fått med seg det, så gå og sjekke den videoen. Men den videoen, wow, for... en respons. Det ble den mest sette videoen vår ever på 24 timer. Så var den nummer en mest sette ever. Og der kom første mikrofonslag i 2024. Det tok ikke lang tid. Tusen abonnenter, basically, siden den videoen kom. Det er helt, helt sinnssykt. Så folkens, tusen takk for responsen på den videoen. Det var utrolig hyggelig å se. Det var mye innsats i å forberede og spille inn og få redigert. Så det var utrolig kult å se at all den innsatsen var verdt det da, fra vår side. Helt enorm respons på videoen. Og det motiverer oss virkelig til å gjøre mer sånt i fremtiden. Veldig, veldig kult. Veldig, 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 veldig gøy. Ja, vil dere si takk? Takk. Uansett. Som nissebarna sier. Uansett hvor mye takk vi kommer til å si, så kommer det aldri til å vise hvor takknemlige vi faktisk er. Nei, på ekte. Men uansett, fra Best Studio til dere, tusen takk for alt engasjement, alle kommentarer, likes, alle edits selvfølgelig, alle dere som har delt innholdet. Vi kunne nesten ikke bedt om noe bedre. Nei, virkelig. Og vi er gira på å bringe dere mer av den typen innhold fremover. Vi må også si takk for at dere var så gira på våre vegne over sponsoren på den videoen. Men de sponsorer ikke denne episoden, så vi sier ikke navnet deres nå heller. Hva er det vi skal kalle det nå, Kasper? Nå er det fotballappen som en gang sponset oss. Ja. Som har sponset oss. Det. Ja. Men veldig, altså det... Det var altså veldig, veldig kult å få til. Ja, vi håper jo at for dere som ser på, at fortsatt, jeg er litt glad på vår vegne, men også sånn at når vi først får, ikke var ikke veldig mye, men noe inn, at det er sånn at man ser at det legges ut igjen på det, at det blir bedre innhold da, at hvis vi forhåpentligvis kanskje får noe mer senere, at det vil kun påvirke dere på en veldig positiv måte, at det blir mye bedre innhold. Det blir ikke sånn at jeg og Kasper slenger oss på det luve tå-greiene Mikael driver med. Det er ikke det pengene går til. Vi har lyst til å bringe dere nye ting, og den responsen dere ga på at vi både samarbeidet med noen, og at vi liksom ga dere noe nytt, det er veldig, veldig positivt. Virkelig, tusen takk. Og for alle de som var sånn, det her må dere lage mer, og det her må dere, hvor det er part 2 og alt sånt der, så er det veldig, veldig kult. Men det skjer hvis folk liker og deler videoene og ser på dem og sånne ting, da er det lettere for oss å få det til mer. Virkelig, det er utrolig motiverende å se den responsen. Men med det så tenker jeg kanskje vi skal slutte å si takk, skal vi gå over i å prate om fotball, som denne podcasten egentlig handler om, ikke bare oss selv. Kan vi gå om oss selv? Vi kan begynne en annen podcast som bare handler om glazing. Best behind the scenes. Behind the glaze. Den er bra. Før vi hopper i gang med videoen, eller med episoden, mener jeg,
hvis du er på YouTube, velg en like videoen og abonner på kanalen. Vi nærmer oss 6210, så veldig gjerne abonner. Og hvis du er på en plattform, random ass tall. Veldig gjerne, ja, men det er det vi nærmer oss. Hvis du er på en plattform, veldig gjerne følg gi 5 stjerner og sett på automatiske nedlastninger i jula. Siden en del folk tok ferie, så var vi veldig høyt oppe på listene på Spotify i jula. Takk for det. Ja, vi var oppe på 30 og sånt. Det er godkjent, Veldig, veldig gøy. I dag... Ja. Beskjed til alle andre, fortsett å ta pause fra Spotify. Ja. Det er ikke noe ikke som skjer. Ikke post podcasten lenger, folkens. Nei, gjør det, ikke det. Backer. Men på en måte så har det skjedd veldig mye fotball siden forrige vanlige podcast vi spilte inn. I de to foregående podcast-episodene så prater vi jo egentlig ikke noe særlig om liksom, fotball som hadde blitt spilt nylig. Men samtidig så er det såpass lenge nå, for vi spiller inn torsdag kveld, ikke sant? Det er såpass lenge siden... forrige matchen, eller liksom, det er ikke så mange kamper som nettopp skjedde, så allikevel så kommer vi ikke til å prate om så sykt mange kamper, selv om det er mye kamper vi ikke har pratet om, hvis det gir mening. Shout out til United og Arsenal-fans, deres tap blir ikke snakket om. Ja, virkelig, Arsenal-fans slipper billig unna. For en forferdelig, de gjør ikke det nå da, siden du tok det opp, men for en forferdelig juleperiode Arsenal hadde. Ordentlig ræva. Tok de ett poeng på tre matcher, de gjorde det, ikke sant? Ja. Ja, helt der fikk dere Arsenal-hate til alle dere som hater Arsenal. Ja, jeg burde ikke tatt dem. Men nå, nå slipper United-fans å bli nå. Vi har ikke snakket om. Nei, der er litt mer oppe med da. Da kan vi gå videre. Ja, virkelig. Altså, på ingen måte har United-fans sluppet unna den halve stangen. Nei, det er sant. Så noe så fortjener i en pause å ikke snakke om Nottingham Forest-kampen. Definitivt, men en kamp som var såpass nylig at det er verdt å... Nei, vi starter ikke med det i dag. Vi starter ikke med Premier League i dag, vi tar noen av dem senere. Wow. Men det vi starter med er drama som har utspilt seg i Eliteserien. Helt vanvittig. Det er på samme nivå som bakke til Vålerenga. Det var på en måte like, kanskje ikke like stort svik, men like overraskende liksom. Jeg blir like overrasket. Det jeg snakker om er selvsagt at Gaute Helstrup forlater Tromsø, som kom på tredjeplass i Eliteserien, for å bli assistenttrener i Bodø/Glimt, som kom to plasser over det. Og i tillegg så gikk han, herregud, hva heter han, midtstopperen? Gunnarsen? Noe sånt? Stian Gunnarsen, er det han heter? Nei, ja. Jeg husker det var dårlig. Det var dårlig podcasting, dårlig forberedt. Men i hvert fall, å ha den dobbelen på overgangsrundets første dag, det er så enormt. Har du snakket om Yao, Mikael? Har du hørt noe derfra? Det har jeg. Og han er like overrasket. Og, ja, det er det. Ja, altså, jeg vil dessverre ikke legge noen ord i munnen hans, men han er ikke fornøyd. Nei, men det er ikke sånn, altså, sikkert en... god oppsummering av Tromsø da, vi skal ikke gå ut og måtte hvis noen sier noe til deg på det i troverdighet, så skal man ikke troverdighet, er det det heter? Fortroelse. Skal ikke heller oute det. Men, nei, men når vi har en såpass nær kilde på innsiden, så absolutt, ja. Men hele Tromsø by er jo sjokka over det. Han vant jo sånn årets Tromsøværing, ja, og årets Tromsøperson, ja. Sånn to uker før. Altså, så, og det er jo helt et av mine allerede favorittklipp fra 2024 er jo den, han som blir intervjuet og bare sånn, nei, det skjer ikke, det er falsk, han har ikke gått til Bodø/Glimt, det har han ikke gjort. Ja, og han på en måte, han ville ikke tro det, og det viste jo hvor mye, eller for meg da, så viste det på en måte hvor mye han satt pris på Helstrup, og på en måte hvor glad han var i han da, på en måte at han ikke ville tro at han kunne gjøre noe sånt mot dem, og jeg så noen Tromsø-fans på Twitter som sa at han personen i det klippet, at han er liksom frivillig rundt klubben og legger inn masse timer og sånn, og det er jo dem dette her er kjipt for, liksom, at de må gå gjennom det her. Og jeg skjønte det ikke med en gang. Jeg bare, hvorfor har han gjort dette? Og så jeg mange andre komme med en teori som gir veldig mye mening, og det er at han har blitt lovet å få jobben når Knudsen forlater klubben. At det er det som er greia. Det må jo være det. Det er ingen andre grunner til det. Jeg så også folk poengtere at det er nesten umulig for han å ha en like god sesong med Tromsø neste år, hvis han hadde blitt, ikke sant? Siden det hadde overprestert så sykt, og det kommer jo mest sannsynlig til å bli en vanskelig sesong, og at det på en måte var ikke så mange andre norske klubber han kunne gått til akkurat nå. Det er ingen av de andre, av de klubbene som er i gåsøgne større enn Tromsø akkurat nå, så var det på en måte ingen av de som
trengte en ny trener. Så det var liksom ikke noen andre steg for han å ta. Og at han da skal gå i lære, i gåsønne lære hos hos Knudsen i et halvår, i et år, hvor nå en lenge det at Knudsen blir. Det gir på en måte mening, og så får han sjansen til å, mest sannsynlig da, overta det som jo nå Norges største klubb, i hvert fall sportslig. Så det er jo en bra mulighet det også. For den andre delen av det her er jo spørsmålet, er Bodø/Glimt nå Europas best drevede klubb? Sånn, det er ingen andre klubber i verden. For hvis det det som planen, da, som det virker veldig som, at han skal ta over når Kjetil Knudsen, enten til sommeren, eller før, eller når det skjer, forlater Bodø/Glimt, at det han som tar og blir trener. Hvilken klubber er det som henter sin neste manager før de har sparket, eller før de har mistet sin egen manager? Mm-hmm. Så overgangen blir så seamless som mulig. Ja. Ikke sant? Han blir nå kjent med alle spillerne, taktikken, draktmannen, han som blander saft, all småting kan han når han blir manager. Mm. Ikke sant? Og han har vært trener på et veldig høyt nivå. Han har på det overprestert med et lag fra samme landsdel, ikke sant? Det er jo sånn, for Bodø/Glimt da, en 10 av 10 move på alle mulige måter. Virkelig. Ikke, og plutselig miste Kjetil Knudsen, som sikkert har vært det de har vært redd for en stund. Altså, ok, hva gjør vi når han plutselig stikker, ikke sant? Hvem er klar? Det er jo ting som kan gå over 24 timer. Det var sånn skjedd med Solskjerm når han dro til United som Molde. Det var sånn, det hadde vært lån. Det var jo, ok, da Erlend Moe da. Og sånne ting blir jo, å kunne oppgradere assistenttrener er jo det beste, men at assistenttreneren er en vellykket trener. Mm, det er ikke ofte. At man har den bagasjen. Og det er så verdensklasse move av Bodø/Glimt. Virkelig. Helt enormt. Altså, det viste jo bare at vil du være best, så må du gjøre alt for å opprettholde den statusen din, eller for å komme til det nivået. Da må du drite i alt av støy fra fans, fra medier og alt som bare. Ta det som best. Det som best tilgjengelig, da tar vi det. Uten å bry oss om konsekvensene, eller hat, eller hva enn det måtte være. Fordi vil man være best, så må man styre som om man best. Eller, ja. Ja, hvis han er villig til å gjøre det, da. Ikke sant? Bodø/Glimt får jo ikke noe backlash. Selv sagt ikke. De får mer hyllest. Tvert imot, Glimt-fansen elsker det jo når det er de fakker over rivalene sine, liksom. Ikke sant? Det er ikke noe backlash der. Det er hvis trener vil til å gjøre det, så gjør det jo. Det er jo han som på en måte må kjenne på det. Men jeg også ser bort ifra da, at jeg er rivaler. Å bli tilbudt den jobben er jo en alle norske trenere bare må ta etter Kjetil Knudsen. Det er den mest drevde klubben i Norge, som sagt, kanskje i Europa, i hvert fall en av dem, og muligheten til å gå inn der er så stor og så enorm. Samme som Kjetil Knudsen gjør, kommer til å gå til en mye større klubb, springbrett også som en trener, han må jo være fristende. Men jeg skjønner at haken her er at det er rivalen din. Men det er også verdens minst lokaloppgjør, må jo sies. Det er veldig langt mellom Tromsø og Bodø. Hele England nesten, er det ikke nesten hele England mellom dem? Det er litt overdrevet, men det er lang avstand. Ja. Men et annet poeng der er at å følge etter Kjetil Knudsen i Glimt vil jo være utrolig vanskelig. Det er en utrolig tøff jobb å skulle hoppe etter Wirkola, for å bruke en referanse som bare 40-åringer bruker egentlig. Men å ta over den jobben vil være utrolig vanskelig, men da å ha denne overgangsfasen, som det jo ser ut til å være da, frem til Knudsen forlater klubben, det vil jo være en stor fordel for han når det liksom kommer til å skulle faktisk ta over. At det blir lettere når de har denne fasen her. Men følg med, Tromsø-fans, virkelig. Altså, det blir jo backstabbet av sin egen trener, som han tenker har lyst til å være med dem når de skal ta Europasteg, men fame makes man blind. I guess. Men enorm kukk på Glimt da, for å, det var litt mer vulgært enn vi pleier å være, men Glimt har enorm. Men det er Nord-Norge-drama, da må man bruke litt. Ja, det er sant, det er sant. Det er veldig sant. Der oppe bruker de det er godt for deg. Hvis dere syns at det Lillestrøm gjorde mot Erik Bakke var drøyt, altså, dra litt nord i landet.
Der er fette kjærlighetsord. Altså, ja. Det blir spennende å se hvordan den returnen der vil være. Ingen kan flere bannord enn folk fra Tromsø. Nei, shit. Fader, jeg gidder ikke å søke etter det, men jeg tror at Glimt Tromsø er 16. mai-kampen, men jeg tror den er i Bodø. Jeg tror dessverre den er i Bodø. Hvis den hadde vært i Tromsø, det hadde vært insane. Men der... Hvertfall hvis Knudsen drar før det. Ja, virkelig, virkelig. Men litt gøy at dette er den podcasten hvor vi noen gang har pratet mest om Tromsø, og ikke liksom underveis i sesongen, men så ble det i dag vi liksom skulle ta en til dit av. Men nei, sånn er det, sånn er det. Enorm nyhet da. Ja, virkelig. Det er en lettis meme om Napoleon Romsås ute etter moment for øvrig. Har dere sett den? Nei, jeg har ikke det. Jeg tror det står Jakob Napoleon Romsås bekreftet som den nye ballgutten til Bodø Glimt. Jeg tror det er det som står. Jeg så også at jeg tror det var Rosenborg sin ekte Twitter-konto postet at vi kan bekrefte at vi ikke skal hente inn Mo fra Molde, liksom, som assistenttrener. For det har jo vært mye sånn, skal vi få en assistenttrener til i Rosenborg? Til og med, så det gikk jo ut på sånn. Vi kan avkrefte rykten om at Erlend Mo er den nye assistenten. Ja, det var det. Som jeg har hørt at kanskje blir Alexander Tetti, by the way. Det hadde vært kult. Men jeg tror vi lar det ligge der, og så kan vi, siden vi er inne i Eliteserien og overganger, så kan vi snakke om det for meg, som er det neste mest imponerende som har skjedd på overgangsmarkedet så langt, og det er Molde, som både har hentet en kid, som jeg bare har hørt om gjennom fotballmanager, Granås fra Mjøndalen, 17 år, og 10 millioner for en 17-åring. 10 millioner kroner, det er saftig, det er... Ingen av oss har vært 10 millioner, og vi er ikke 17 heller, så det er jo... Nei, virkelig, vi er en god del eldre enn han. Med all respekt i Mjøndalen, så er det en ganske stor andel av årsbudsjettet deres, vil jeg tro. Det hjelper dem definitivt økonomisk å få inn de pengene der for en 17-åring. Men også at de verdsetter han så høyt, at det er på en måte... For Mjøndalen så er 4 mil mye penger. Ja, ikke sant? Men det er at de presser det opp til 10. Det sier hvor vi bor på høyt de setter han da. Ja, så spennende. Jeg kan ingenting om han, men det er kult. Også de to store overgangene da, som jeg tror ikke er helt klare enda, men som er like rundt hjørnet. Mats Møller Dæhlie til Molde, det er en god signering, selv om han kanskje er... Ja, han har kanskje den som har hatt mest positiv effekt av Stefan Strandberg-hate i Norge det siste året, er Mats Møller Dæhlie. For nå har han liksom sluppet alt det han pleide å få. Han fikk jo veldig mye hate før. Men jeg tror han vil være... Ikke at jeg har sett på han spille i Sveite Bundesliga for Nürnberg, eller hvordan han har vært, men jeg vil tro han er en ganske god spiller på elitserienivå i år. Vet dere hvor gammel Mats Møller Dæhlie er? 29 år. 32. Ja, det er ikke noe gøy hvis du har så rett. Han er 28. Det bare føles som han har vært... Han har been around such a long time. Også den kuleste, kanskje. Var ikke han 18 eller 19 år når han ble hentet til Cardiff? Jo, altså, han var jo og fikk spill der. Vi lagde jo en TikTok på de yngste... Han var jo United som talent som 16-åring og sånn. Han har jo vært rundt... Been around a long time. Ja, vi lagde jo en sånn TikTok en gang på de yngste norske målskårerne i Elitserien. Nei, i Premier League. Gjorde vi ikke det, Kasper? Og da var Mats Møller der de... Det var du som hostet den. Han var nummer 2 eller nummer 3 eller sånn. Ja, jeg tror han var høyt oppe. Men jeg husker ikke hvem som vant. Jeg husker det var det. Nei. Jeg tror kanskje han var nummer 1. Whatever, vi lar det ligge. Og så en til er en utrolig spennende. Jeg elsker når norske klubber henter unge spillere som har vært i utenlandske akademier, henter dem tilbake. Alvande Roaldsø, kjenner et land, han som har vært i Atalanta. Det er veldig, veldig spennende. Jeg husker hvilket mesterskap var det U21-EM som Norge var med i sommer? Husker dere? Norge var med i U21-EM. Var det U21-EM, ja, i hvert fall. Jeg husker både at jeg la veldig merke til han på banen, og at jeg la merke til han i de TikTokene som landslagskontoen la ut av U21-gutta. Han virker som en artig kar, og det er alltid spennende når disse gutta returnerer til en norsk klubb på en måte, og får sjansen på førstelaget. Så spennende overgangsvindu fra Molde så langt. Haken litt der er vel, det er litt lignende sånne Rosenborg-signeringer som de har fått kritikk for senere, både sånn, jenter vil jeg sånn Henriksen, nå er jo derlig ganske mye yngre enn Henriksen da, men sånn Henriksen og Tetti som gikk litt sånn så som så, og han, Edvard Takseth var ikke en braksuksess. Nei, det er ikke garantert, men det kan også være Birger Meling når Birger Meling kommer tilbake fra Middlesbrough. Du kan treffe så gull da med de overgangene, men som alle norske klubber så er det en risiko uansett hvem du henter egentlig. Ja, virkelig. Er det noen andre overgangsting siden vi er inne på overganger? Er det noen andre, enten i Norge eller internasjonalt, som har vært å prate om akkurat nå? KFUM hadde som første signering, hentet ikke de Haitham Alesami. Haitham Alesami, det er en stor signering. Det er en kul signering det.
Og broren hans, jeg husker ikke hva han heter til for noe, men broren til... Ayub Alesami. Er det der? Ja, Ayub, noe sånt. Men han har jo fått... jeg tror heit han fikk spillende trenerrolle. Jeg tror det er det han har fått som rolle. Det er interessant. Han har vært skadet veldig lenge. Sorry, Kasper. Han har vært skadet veldig lenge. Jeg tror at det er over et år, ja. At han har vært ute, og liksom, det siste halvåret har han ikke hatt noen klubb, fordi kontrakten hans gikk ut. Men han virker som en utrolig smart fyr. Vi pleier ikke å gi shoutouts til konkurrentene våre, men via Play sin PL-podd, tror jeg det var, hadde et intervju med alle sammen, hvor han pratet om da han hadde De Serbi som trener i Palermo. Og alle sammen virker som en skikkelig smart fotballfyr. Altså, han tror jeg kan bli trener på ganske høyt nivå. Så hvis det er spillende trener, så tror jeg det er en dobbelt V for Koffa. Men også bare sånn, all erfaring på det nivået, og landslag og alt mulig sånn, er det Koffa må ha, da. Ja, virkelig. Noen av trene landskamper er han. Så. For meg er det en kjempesignering. Virkelig. Nesten uansett hvilken rolle han har. fordi de får inn noe de absolutt ikke har fra før. Den eneste bedre signeringen har vært inntil til. Den eneste bedre signeringen hadde vært å signere stadion inntil til. Men det det har ikke blitt noe bekreftet der enda, har det det? Nei. Ellers så vet jeg ikke om det var noen andre ting i Eliteserien vi trenger å prate om. Er det noen overgangsrykter fra rundt om i verden vi må prate om? Det er ikke så mye som har skjedd, ass, på en internasjonal overgangsvindu. Ikke sånn lån til Dortmund, men det er sånn lånrykter, det er ikke de kuleste, synes jeg. Nei, når det der Sancho-greiene startet, så sa jeg det at jeg trodde det var det mest sannsynlige. Ja, okay. Fordi det er ingen som har råd til å kjøpe han, liksom, så det måtte være på lån. Tror også sånn for United, at han vil på lån, men også United sånn, Dortmund betaler ikke alle lønnene hans, selvfølgelig gjør de ikke det, for den er så sykt høy. Kanskje 20%. Jeg tror United synes det er greit, fordi vil at de bryr seg om hva han blir solgt for til sommeren, ikke sant? Ja. Og hvis det da blir... Det blir mye mer enn det ville vært hvis han bare satt på benken United ikke gjorde noe. Så jeg tror det er sånn United på at justifier da, betales mye av lønnen hans fortsatt. Ja, jeg tror det vil være bra også, at han får vise seg fram igjen på en måte er jo også bra for United sin del. Men utover det så er det ikke så mye overgangsting. Hadde du noe annet, Mix? Nei, det er mange brasilianere er på vei ut av den brasilianske ligaen. Jeg aner ikke hvordan man sier navnet hans. Moscardo er på vei, eller har signert for PSG nå, men han er tydeligvis et av de heiteste unge defensive midtbanetalentene, og det ryktes at en annen spiller som heter Redondo er på vei til, er det Juventus? Jeg tror det er Juventus han er på vei. Han også er, han blir ansett som en av de største talentene som en sånn dyp midtbanespiller. Så er det Reguilón har dratt tilbake til Tottenham etter 6 måneder i United. Det er vel alltid planen, egentlig. Det var stor sannsynlighet, ja. Da mister man den vakreste Premier League-kona akkurat nå, kanskje. Tilokerer til Monaco. Hva med han, Samardzic til Napoli. Han liker jeg. Jeg vet ikke, jeg har ikke noe mer. Oscar Zambrano. Zambrano? Ikke hørt, bare så vidt hørte man. Som visst nok skal til Brighton eller United. Mest til Brighton, da, siden jeg er en ung spiller fra det området der. Most likely. Og så har Thomas Frank sagt at Brentford har ingen planer om å selge Ivan Toney, og det er ikke så overraskende egentlig, selv om det kanskje kunne vært lurt, kanskje. Men med det skal vi også gå over til å prate om Liverpool Newcastle, eller for det var litt av en match. Årets beste kamp. Det var ikke det. Men det er ikke lenger, jo, det var en veldig bra kamp, men det er en annen kamp som jeg nesten synes var bedre. Men i Premier League da. Men når jeg sa årets beste, så mente jeg egentlig litt at det er sesongen også. Det er en av de beste kampene denne sesongen. Husker dere hva XG'en til Liverpool var? 7,27. Nei, det endte på 7,27. Ingen kamp har noensinne hatt så XG i Premier League. Og det er så sykt. Og disse tallene her er selvfølgelig fra en app som ikke sponsorer denne episoden her. Ja. Og det er sykt. Som har sponset oss før. Ja, har. Stemmer. Men det er så sykt. Nunes alene hadde nesten 2 i XG. Og det bare sier hvor helt syndsyke Liverpool var. Så han hadde 3 eller noe nesten, hadde han ikke det?
Ja, men husk, straffer er straffer. Sånn 85-95. Det er jo en del av XG-en, ja. Men sånn, ja, selvfølgelig. En men spiller er... hadde nesten tre av å forvente et hat-trick. Og det har aldri skjedd, tror jeg. Aldri skjedd at en spiller har hatt så høy XG. 2,7 står der. Ja, og det er, helt vanvittig hvor helt bra de var, og hvor dårlig Newcastle var. Fordi vi må ærlig innrømme at Newcastle var svake. Ja, de hang ikke med i det hele tatt, og jeg hørte kommentatoren, jeg tror det var Semb, han får veldig mye hit på Twitter, men han sa, dette er en vidåpen kamp, og så var folk, dette er ikke vidåpen kamp i det hele tatt, men det jeg tror han mente var at det var veldig mye rom, for det var det jo, vidåpen, ja. som i aerially, det var mye plass rundt på banen, og det var først og fremst fordi Newcastle liksom ga Liverpool så mye plass, men Salahs... Det lette vi litt i ettertid å være sånn, det var jo dominansseier av Liverpool, men jeg så den kampen og var ikke sikker på at Newcastle ikke kommer til å stikke av et poeng eller vinne den kampen, eller i hvert fall sånn, opp til sånn 80 minutter. Da det var 2-1, var det ikke 2-1 på et tidspunkt. Da føltes det som at Newcastle kunne score det neste målet, liksom. Det hadde ikke vært crazy. Når det var 1-1, så virket det en periode der hvor Newcastle hadde, jeg trodde at det her vinner Newcastle. Ja, at de var ordentlig på vei inn i det igjen. Men over 90 minutter, så hadde de null sjans. Jeg sier bare at følelsen av å se på den, er noe annet enn på når man etter det skal analysere den på kunnskapen om hvordan den var og 100%. Ikke la hva en kommentator sa når man ser kampen etter kampen få til liksom en dum ting. Ja, det var egentlig poenget mitt at jeg synes ikke det var en så dum ting av han å si. Mohamed Salah, jeg tweetet underveis i kampen, det er den beste kampen Mohamed Salah har spilt i år, litt fordi det er gøy med sånne nyttårsvitser, men jeg mente det, det er den beste kampen han har spilt denne sesongen. Er det ikke det? Det er en av dem. Jeg kommer ikke på noen prestasjon akkurat her, når han har hatt bedre, men han var unplayable ute på høyresiden. Hvem var det? Mot Dan Burn. Selvfølgelig. Når du ser på startoppstillingen og ser at det er Salah mot Dan Burn, så tenker du jo ferdig, liksom, og du var ferdig. Ja. Virkelig. Nei, men Dan Burn fortsetter å være en spiller jeg ikke forstår meg på. For hver gang jeg ser han, så synes jeg ikke at, jeg skjønner ikke helt hva han gjør som han gjør rett, men jeg alltid, han bare får til ting. Han holdt jo på å score, det var hårfin offsiden i kampen her også, ikke sant? Han er ikke sånn, han er veldig utradisjonell i måten han spiller fotball på, litt annen type, sånn Maguire Van Bissaka vibes med teknikk og fysikk, men de fleste kampene, ikke kampen her da, men de fleste kampene synes han gjør en veldig god jobb, men her var det... Enig. Rotisserie chicken mot Salah, det var... Du ble egentlig avbrutt, Mikael, men jeg må bare si en vits på Kasper sine vegne, og det er at du burde jo egentlig relatere til Dan Burn, Kasper, fordi hendene deres matcher. Dere har samme antall fingre. Sorry, Mikael, husker du hva du skulle si før du ble avbrutt? Jeg skulle si, Johar, nå som vi snakker om Salah, det er jo sykt å se at Salah, selv etter at han har byttet rolle, han startet såpass mye lengre utbredt, han har fortsatt hatt samme consistency med produktivitet. Han har jo kanskje jeg vet ikke hvordan jeg setter ord på det, men han har bare eskalert såpass mye som en playmaker. Den utsidepassningen hans var jo helt sinnssyk. Er det mange i andre verden som klarer å gjøre det? Jeg vet ikke, men det er virkelig den transformasjonen han har hatt som spiller, det er bemerkelsesverdig. Virkelig. Kan jeg bytte litt på den? Fordi jeg har sett ganske mange her sånn, her ser vi om han må fortsatt klare å score på det når han skal holde bredden så mye. Og jeg er helt enig at han gjør det til en viss grad. Men også en av de spillerne i verden som har flest toucher i motstanderens boks. Altså, han er mye sentralt når du først har et angrep. Så er det ikke sånn at de målene hans kommer ikke fra å drible seg inn fra cornerflagget og bare score fra død vinkel, for han må holde bredden som forbanna mye. Det er forskjellige faser. Jeg synes på det er riktig, men jeg synes ikke at han okkuperer når de skårer mål eller når han kommer til sjanser i et helt annet rom enn han gjorde før. Men veldig mange av gangene han får ballen inn i boksen der, så er det fordi han har ballen bredt, spiller til for eksempel Trent, som finner han på vei inn i boksen. Absolutt. Og så der, de der små touchene han alltid gjør inn i boksen, det er derfor han får så mange touch inn i boksen, fordi han prøver alltid å få ballen i riktig sted til å skyte. Men der nevnte jeg Trent, og jeg synes den dynamikken med Trent og Salah blir litt spennende nå, fordi i mitt hode, denne sesongen, så er Trent Liverpool sin viktigste spiller, men Salah er den beste.
dette var den siste kampen til Salah før han skal til Afrikamesterskapet, så nå må Trent på en måte være både den viktigste og beste spilleren til Liverpool fremover, og det blir spennende å se om han klarer å, for meg blir det et ekstra steg da. Nå er det utrolig mye ansvar på hans skuldre, ikke at hvis Liverpool ikke klarer å score uten Salah, så er det Trent sin skyld, men allikevel, hvis Liverpool skal opprettholde den title chargen de er på nå, så er det veldig mye av det ansvaret som vil på Trent sine skuldre. Det er ikke så mange kamper underveis i Afrikamesterskapet, det er jo sånn FA Cup og noe sånn feriegreier og sånt, så, men allikevel mye press på, eller mye ansvar hos Trent Alexander-Arnold akkurat nå, vil jeg bare si. Mye ansvar kommer også på angrepsspillerne, fordi nå må de prestere enda bedre. Venstrekanten, den venstrekanten her, den er tricky, ass, fordi jeg er ikke overbevist over Diaz, selv om han faktisk ikke var så dårlig i den kampen her. Nei. Jeg synes, og jeg hater å si det, sorry at jeg avbryter, men han synes var banens beste spiller den kampen her. Wow, på 64 minutter. Jeg synes han var en playable, men jeg synes han var i en veldig dårlig form de siste sånn 10 kampene. Men det er derfor jeg sier, akkurat den kampen her, var han god. Men har vi tro på at han kommer til å skape såpass mye kaos, eller være like produktiv? Ikke deltatt. Jota, altså, han er hot and cold, men han popper alltid opp i gode muligheter. Nunes er Nunes. Vi lar det ligge der. Og så har vi Gakpo som har... Han skal ikke måle kun sende rasist til Salah. Altså, når Salah ikke er det, hva skal han gjøre? Jeg vil bare... unnskyld, nå avbryter jeg også. Jeg vil bare gi han kred, fordi den passningen han slo, jeg kan ikke huske å ha sett han gjøre det ever. Jeg føler alltid at han alltid ser rett ned på ballen når han har ballen i beina. Det at han så Salah der, det trodde jeg kan ha det i seg. Men det er også en mål jeg synes som Diaz lagde, da. Altså, jeg synes det ride han hadde før der, og passningen han slår for å finne Nunes, det var ikke han som gjorde det, var liksom få spillere jeg i Premier League som får til. Ja, men angrepsrekka, Mix, hva skulle du si? Men, det kommer til å bli interessant nå, da, hvordan de kommer til å sette opp angrepsrekka deres, fordi de har ingen venstrebente angrepsspillere, så vidt jeg kan huske. Harvey Elliott, men han Elliot? Er ikke... Ja, blir han på høyre ving? Nei, hvis han er på høyre ving, så mister du mye av det Trent Alexander-Arnold er god på, å slå de langpassningene. Veldig godt poeng, veldig godt poeng. I mitt hode blir det mest naturlig å putte Nunes, fordi han er en spiller som liker å løpe oftest i bakgrunnen. Det tenker jeg også. Helt enig. Og han Nunes, har spilt bra på høyre vingen. Og så blir det Gakpo sentralt, og så Jota eller Diaz. Helt enig, Gakpo sentralt. Jeg synes egentlig, men jeg synes egentlig Gakpo er bedre på venstrekanten enn det han er sentralt. Ja, det synes jeg. Ja, jeg hører det. Så det blir en veldig vanskelig ting å komposisjonere. What? Jeg får hjerneslag, jeg. Komponere, vær så god. Komponere. Herregud. Med S-er og skjord, jeg tenker ikke tenkt å være inn her. Når det samme ordet på norsk og engelsk er litt annerledes fra hverandre, så blir det så jævlig vanskelig. Because I'm so international. Men det var cringe. Sorry. Men jeg er helt enig at det blir veldig vanskelig. Jeg tror vi har startet bra. Ja, top 10 busted you cringe moments. Jeg tenker at den beste angrepsrekka uten Salah består av Diaz, Gakpo og Nunes, men jeg er ikke sikker på hvor de bør spille, liksom. Jeg tror det du sier, jeg er enig i det du sier, Mikael, egentlig. Luis Diaz må spille på venstresiden. Han kan ikke spille på sentralt eller høyre. Det er jeg oppvist over. Gakpo kan spille høyre, men han er svak på høyresiden, så da blir det fort sentralt eller venstre. Nunes kan spille overalt på alle tre posisjoner. Jeg føler at det er ganske sannsynlig at Gakpo ender opp med å spille på høyre, fordi jeg tror han er en veldig sånn pålitelig spiller, sånn teacher's pet, liksom, at han gjør det treneren ber ham om. Så det er kanskje tryggest for Klopp, selv om Klopp er, han er ikke så opptatt av hva som er trygt, for så vidt da, men at det er tryggest for Klopp å sette han i den uvante posisjonen. Og Gakpo har spilt på en side også. Du har PSV, er ikke jeg har fått gjerne... Stemmer. Han PSP. PSP. DSP, for de som vet. Tenk at det er folk som hører på det her, som ikke aner hva PSP er. Så gamle er vi. Det er sykt. Det er vilt. Det var DS før DS, for de som ikke vet det. Ja. Det er sikkert folk som er så gamle at de ikke vet hva det er. Når jeg tenker på. Med sånne små CD-er. Enten er du for gammel, vet du hva det var, eller så er du for ung. Det er en veldig liten aldersgruppe der som fikk det med seg. Men det er en top-tier gaming-konsol. Ok, la oss la det ligge. Ja, det er bare det switchen her nå. Samme der. Men, hva skal jeg si? Jo, Gakpo har spilt der, og som du sier, jeg tror det er han som ender opp der ute. Ja. Kommer Liverpool til å savne Salah mest, eller kommer Tottenham til å savne Son? Eller kommer Tottenham til å savne Son mest? Hvilken av de to spillerne er det største tapet? Fordi Salah skal spille Afrikamesterskapet, Son skal spille... Asian Cup. Er det Asian Cup det heter? Det er ikke det Asia Games-greiene, for det er noe annet. Nei.
hvem kommer til å være det største savnet da? Det er jeg litt usikker på. Akkurat det sånn for oss er Liverpool som kommer til å savne enda mest. Ja, det kan gå. Åh, den er ikke dum. Den er ikke dum, eller? Det er hele tatt. Nei, det må bli Alexis McAllister igjen, da. Det er det som er alternativet til Liverpool på defensive midtbanen. Er ikke Bacetic snart klar igjen? Nei, helt... Jo, det kan hende, det kan hende. Det kan hende. Men han er også litt sånn, litt shaky på defensiven. Ja, I don't know. Men jeg sier Tottenham for sånn også. Jeg synes også det er Tottenham på sånn, bare fordi at begge er veldig viktige med mål og sånne ting, men sånn, sånn gjør det på så mye færre expected goals. Han er så på det, han er så, han er en av verdens avslutere. Jeg så det, altså. En av historiens beste avslutere. Det var sånn topp 10 shots mist eller noe sånt, så dere det på Twitter? Sånn var det der engang. Ja, det er helt most big chances missed. Tre. Ja, det var det. Det er han visst når han har så mange mål han har. Det er helt sjukt. Han er bedre avslutter enn Salah. Det er han. Ja, ja, ja. Og det er ikke en... Som en spiller sånn, kan man ha diskusjon på det, men sånn, han er så klinisk foran mål, og jeg tror det er en ting... Typisk sørkoreaner å være effektive. Boom. Jeg tror det er en egenskap som man lettere på en måte savner, da. Ja. Hvis man i kampen på det er jevnt, og de ikke klarer å lage kanskje så mye sjanser. Jeg tror Nottingham Forest kommer til å miste 6 spillere eller noe sånt i Afrikamesterskapet, liksom som førstelagsspillere. Det kan bli en tøff måned for dem. Og så skal Andre Onana skal spille 2 kamper på 24 timer. Han skal... United mister han ikke. Hva er det for noe? Ja. De ble enige om at han skal spille kampen mot Tottenham den 14. Stemmer. Sier jeg riktig ting nå. Mm. Og så skal han spille mot Guinea den 15. Hvis alt blir riktig der, har jeg veldig bra hukommelse. Men det er sjukt da, å spille selv som keeper og spille 2 matcher på 24 timer er crazy. Hvertfall noe sånn, når Mohamed Kudus allerede har dratt og kunne ikke spille for West Ham 2. januar, så skal Onana spille fortsatt den 14. Men nå, altså, det er jo en lang historie mellom Onana og det kamerunske fotballforbundet og sånne ting. Det er en lang historie. Han, bare for noen målensjef, ble jo med i landslaget igjen. Så det har sikkert vært samtaler kjempelenge om det her, og jeg tror at på grunn av prestasjonen hans i United, tror jeg, så er han veldig redd for å ikke spille, og på en måte gi plassen fra seg. Så jeg tror det er et godt poeng. Jeg tror Onana har vært en veldig stor del at det skjer. Det er ikke bare på en måte United som prøver å få en fordel, eller andre spillere som på en måte kunne gjort det samme. Jeg tror Onana både har for Kamerun, hvor komplekset har vært tidligere, og hvor redd han er for å miste plassen i United, er en sånn, har skapt et unikum der. Ja, godt oppsummert, Kasper. Det er også en spiller som ikke har blitt tatt ut, en ghaneser, som heter Thomas Partey, som ikke skal være med. Og vi har jo spekulert litt og kødda med det før, og jeg så noen som så på hvilke land i verden er det som har utleveringsavtale med Spania, så jeg på. Og på den listen er vertsnasjonen for dette mesterskapet, Elfenbenskysten. Så... Man kan jo spekulere i hva man vil, men det begynner å se mer og mer fisket ut det her. Det er nesten sånn at det ikke er spekulasjon lenger. Arsenal møter... det er veldig mange spanske lag videre i Champions League. Det er det jeg sier. Jeg tror helt ærlig at det ender opp med at Partey ikke kommer til å spille flere kamper for Arsenal og forlater klubben, og at Arsenal liksom bare gjør alt de kan for ikke bli assosiert med den tingen som kanskje pågår. Who knows? Kanskje pågår. Ja, gjør deres egen research. Ja, akkurat det her er det tryggere å prate om på norsk enn på engelsk, tror jeg. Jeg tror hvis vi snakket engelsk, så hadde vi kunnet prate om det engang. Selv hvor lite vi nå sa, så hadde vi vært en engelsk podcast, så kunne ikke dette blitt sagt. Ja, virkelig. Det er helt sykt å tenke. Og det gjør at det blir så lite snakket om. Og det er jo... jeg nevnte før... Men mange snakker om sånn, både Anthony-saken og Greenwood-saken, hvor både hvor offentlig det ble. Men det ene var jo fordi at Anthony skjedde i Brasil, og der har de andre lover på det, så der ble skrevet veldig mye, og da bare refererer man til hva en annen avis allerede har skrevet i England. Mens Greenwood-saken, på grunn av at det ble spredt på sosiale medier, ble så offentlig, og navnet var så ute, at de kunne skrive om det. De kunne heller ikke si for mye der heller. Mens den saken her kan man ikke si jack shit om. Nei, ikke det helt tatt. Det er ganske crazy. Men avslutningsvis, for meg er det ganske tydelig
tegn på hva det som faktisk skjer, det faktum at han ikke er rundt Arsenal-troppen i det hele tatt akkurat nå. Jeg tror ikke han er skadet, men la oss la det ligge. Den siste kampen i Premier League her som det kan, vi... Det kan hende at han skadet. Ja, det kan hende. Det kan hende at han skadet. Det kan hende, men vi så jo nettopp en video av at han sparket den ballen i gender reveal til barnet sitt, så who knows. Den siste Premier League-kampen som har skjedd det siste som vi kan prate om er West Ham-Brighton 0-0, og der har vi sagt alt som trenger å si om den kampen. For en kjedelig match. Snusfest. Beste ja. Sjanse var vel Bowen som traff stolpen. Jeg tror det var noe lignende. Det var low-key snusfest. Ja, det var horribelt. Jeg tror kommentatoren sa sånn, en 0-0-kamp, det betyr, er en veldig bra kamp for begge lag. Det betyr at begge manager i gameplanen funket bra. Det var sånn, her prøver du å hente ut positiv, ass, for det er ikke mange. Ja, virkelig. Virkelig. Over til det du, når jeg sa årets beste kamp i stad, Kasper, den du sa da, sa, nei, det er egentlig den her. I går for oss, eller på onsdag for dere da, Girona mot Atletico Madrid, 4-3 for en match. Match. Fader. Og på en måte, når skal vi slutte å være overrasket over det Girona driver med? Fordi nå har de slått Barcelona og Atletico Madrid her. Og måten de vinner den kampen her på også er ganske crazy for meg. Det viser at det er ikke flaks. Det er liksom at man fortsetter å jobbe hardt og får det til. Enormt imponerende. Helt vilt. Vi selv om man på en måte acknowledger at det er på en sånn eid av City Group, så er det ikke noen, vi har kanskje gjort det litt vi også, men noen overdriver hvor stor del av det er. Fordi sånn, de gjør det med Daily Blind på venstrebekk, ikke sant? Så blanding av unge lovende talenter som kommer til å farge fotball de neste 10 årene, for eksempel Savio, og bare rutinerte spillere, og de spiller så bra fotball, og de er klutsj, hvis det er lov å si. Og det er, ikke, ja. det er kjempekult lag å se på. Virkelig. Bare for å fortsette på det poenget ditt, Kasper, om at det handler ikke om pengene. Jeg søkte dem opp på Transfermarkt akkurat nå. Denne sesongen så har de kjøpt spillere for 22,25 millioner euro, og solgt spillere for nesten 18 millioner euro. Så de har liksom sånn cirka 4 millioner i outlay da, på overganger. Og så gjør de fortsatt det her, det er helt vanvittig. Og så har de spillere på lån da, liksom gjennom det City-greiene og sånn, but still, det er helt imponerende. Helt utrolig. Ja. Og du nevner Savio der, Kasper. For en spiller! Manchester City kommer til å hente han inn snart, regner jeg med. Han er jo liksom en sånn virkelig City Group-spiller. Han har jo vært innom alle følelser som. Han er eid av et annet City Group-lag, egentlig, på lån. Han er på lån fra Troy i Frankrike. Yep. Ja, ja, så, men han går til City, la oss bare ikke leke. En dag i fremtiden. Men for en spiller han er. Og jeg skal ærlig si, jeg kjente ikke så mye til han før den sesongen. Jeg gjorde ikke det, kanskje jeg har sovet på det, men en fantastisk spiller. Og han er manageren her. Hva er det fulle navnet hans? Michel Sanchez, er det noe sånt? Michel Angel Sanchez Munoz. Stor fremtid foran seg, altså. Det tror jeg han har koblet til Newcastle-jobben, så jeg. Og Bayern München. Yep. Og jeg, at presidenten i klubben hadde blitt spurt om det. Det hadde vært crazy da. Det hadde vært crazy. Men en stor klubb kan få takket. Er sjefen i Girona broren til Pep Guardiola? Ja, det er prikk like. Det er prikk like. For Girona er jo en katalansk klubb. Jeg visste ikke det før nylig. Jeg visste ikke hvor Girona var i Spania. Men de er jo lokale der, så derfor var det ekstra kult når de vant mot Barca. Og så var det ekstra kult nå da, at de vant mot laget de har stjelt draktene sine fra. Det er de samme draktene. Var ikke det her også den første gang de vant over dem, eller noensinne har vunnet over dem? Var det ikke noe sånt? Det kan gå til. Jeg mener det var noe sånt. Men hvis jeg sa feil, nå beklager for det, men det er fortsatt spinnvilt at et lag... Det er Atletico Madrid, nei, Antoine Griezmann sikkert tjener mer enn alle spillerne til sammen. Slår Atletico Madrid. I løpet av 3 måneder, kanskje. Ja, og kanskje det som er sykest i den kampen her, som vi ikke har pratet med, Alvaro Morata skårte hat-trick. Et kjempebra hat-trick også! Alvaro Morata skårte hat-trick. Hvem skulle tro det?
Han er beste sesong noensinne. Virkelig. Ja. Ja. Alvaro Morata, mot slutten av sesongen, så kommer vi sikkert til å ha noen sånn kåringer og sånn. Hvis vi skal ha en kåring som heter sånn Comeback Player of the Year, eller et eller annet, han er en av dem. Så er det Morata. Det er helt sykt. Og han gjør det for... Hvor investerte var Morata. Det var ja. Ja, han er over 30, ja. Er han ikke det? Han er 31. Fader. Men ingen av oss kunne ha spått det her. Men det som er... Aldri verre. Diego Simeone er kjent for å gjøre det her med spisser. Bare plutselig så eksploderer spissene, og de har helt synssyke sesonger. Mm. Og nå kom sesongen til Morata. 17 mål og sånn, 2 assist. Wow. Helt sykt. Wow. Men det siste målet i denne matchen, det som avgjør det, utrolig å avslutte så i steget som han gjør der, og så velplassert også. Fantastisk. Gå og se høydepunktene, de ligger på TV2 Play, eller på TV2.no. Ikke spons! Nei, men det er ikke spons, men bare gå bare og se. La Liga, for ordens skyld, La Liga legger også ut alle høydepunkter på sin YouTube-kanal. Gå på YouTube og se på La Liga høydepunktene. Hold deg ut. Den backer vi. Ja. Ikke gå på TV2. Vi og når du er på YouTube, sjekk ut årets fotballquiz på Bøss Studio. Utrolig bra segway. Der var du utrolig god. Det var også... Den kampen det bare verdt å se på. For sånn, virkelig. Det var så frem og tilbake, og plutselig var det 3-3, og begge kunne vinne kampen, og så vinner liksom de grønne på overtid på stadion. Hva var det, 12.000 de hadde plass til liksom, på den stadion? Yep. Knøttelig, det plass. Det bortefans-svingen til Atletico Madrid, hvor du sto og hoppet, jeg tror det var sånn, ok, mer enn 10 kvadratmeter. Det var virkelig lite. Men det var så kul kamp. I Spania er det jo mye mindre strenge regler enn det er i for eksempel England, da, på hvor mange bortebilletter man må ha, hvis jeg ikke tar det feil. Det er ganske lave krav der, tror jeg. Ikke arrestere meg hvis det er feil. De har skitt bortefelt, og kamp nå var det også sånn, helt det verste setene i huset var liksom bortefelt. Ja. Men akkurat nå så er Girona på andre plass. De har dårligere målforskjell enn Real Madrid, og de er likt på 48 poeng. Akkurat nå, når vi spiller inn, så er faktisk Barcelona helt ned på femteplass, fordi Athletic Bilbao spiller akkurat nå, og Barcelona har ikke spilt, men det kan jo hende det har endret Barcelona seg. Barcelona spiller nå, gjør det ikke det, egentlig? Nei, de spiller etterpå, for oss. Og jeg begynner den 21.30, tror jeg. Klokka 9, og er klokka nå, for det er halvtime. Ja, men det er jo ikke så viktig. Men som nevnt, Real Madrid er på førsteplass, og de vant mot Mallorca, på tross av Real Madrid vant på tross av... Hva skjedde i den kampen? Av den sykeste bommen noen... Ja, Brahim Diaz. Ja, jeg så det ikke live, Christ. Så jeg tenkte jeg skulle la dere prate om det, siden jeg så den live. Jeg, men samtidig... Jeg og Jonas satt jo bare på Twitter og bare, hva søren er det her for noe? Men samtidig, ball endrer jo retning, og så må han reagere. Jo, så, men det er bare sånn... Det er så... Du kan ikke komme ned på blank goal. Jeg er enig om at han skulle ha gjort mer, men samtidig... Er det keeper som får handske på den, og så endrer retning, og så må han prøve å rejustere seg imens han er i lufta, eller imens han er på vei. Han burde, til syvende og sist, han burde ha vært mer ut av sjansen. Han burde i hvert fall truffet et mål. Du skal ha sånn, det ser nesten ut som sånn, hvis du hadde gitt sammenligget til han 100 ganger, vært sånn, hei, du skal prøve å treffe stolpen hver eneste gang, så hadde han ikke klart, han hadde skårt mye oftere enn han traff stolpen. Ja. For bare sånn, i mål om å treffe stolpen, så hadde han ikke fått til. Så det er bare sånn, det er så sjukt at den ikke sitter, og det er sånn mål, hvis han hadde satt den, så hadde det vært sånn, ja, den er jo ferdig scoret, det er, man trenger jo bare stå der og tappe den inn, det er jo lettste jobben i verden også. Men selvfølgelig, det er på hodet den kommer kjapt og sånne ting, men det bare ser helt insane. I slow motion ser det krise ut, det ser så dårlig ut i slow motion. Ja. Ellers, den siste kampen jeg hadde skrevet ned på planen vår her, bare for å nevne, var Supercup-finalen i Frankrike, som jo vel ikke spilles i Frankrike, pleier ikke de kampene å være i sånn Saudi-Arabia og sånn. Men de fleste land har jo begynt å gjøre det. Ja. PSG slår Toulouse 2-0. Så dere Mbappé etterpå, så virket det som at han ikke hadde lyst til å gå rundt og feire med troféet, fordi han ikke ville liksom reklamere for klubben eller sånn. Det var litt sånn jeg tolket det, men det er så vanskelig å vite med drama rundt Mbappé. Litt kompensert forhold med Saudi-Arabia, han ble jo tilbudt det som er på definitivt norsk, 7,9 milliarder norske kroner for å være der. Ja, det er godt poeng. Men nå over til det som er 50 minutter inn i episoden, over til det som er titlen på episoden. Våre spådommer for fotballåret 2024. Har alle forberedt seg?
Jeg har forberedt meg. Jeg er forberedt. Wow, alle har forberedt seg. Let's go. Det er ikke et bra tegn at vi er så hypet for det. Nei, men det har vært litt for mange ganger på rad at noen har glemt ting, eller at, og det er ikke så lenge siden det var jeg som var for dårlig forberedt, altså, så jeg kaller ut også som en helhet. Jeg mener ikke å kalle ut noen spesifikt. 2024, tar vi det opp et nivå? Ja, nå skal vi være forberedt på alt. Det vi skal gjøre i det segmentet her, er å komme med noen ting vi tror kanskje kan skje, eller noen ting vi tror er helt sikkert, men det er ikke sånn at selv om vi sier noe her, så garanterer vi at det skjer. Jeg skal ikke bruke det garanterer-ordet. Garanterer har jo bitt meg i rumpa før, så jeg skal aldri bruke garanterer igjen. Men ting vi tror kanskje kan skje dette året, og litt sånn annerledes ting. Ikke noe sånn jeg tror bla bla la vinner Premier League, det er litt kjedelig. Det er dritkjedelig. Ja. Er det noen som har noe de vil begynne med? Jeg kan begynne, men er det noen andre som vil begynne? Jeg har mye litt sånn, jeg kan begynne med en litt særen. Det er mulig at folk ikke kommer til å synes den er kul, men jeg begynner med den. Og det er Brighton selger ikke en spiller for over 100 millioner i 2024. Den er virkelig sær. Ja, den er det. Jeg tror ikke de kommer til å sende Evan Ferguson. Jeg tror ikke de kommer til å selge Mitoma hvis de ser han kommer til å være for mindre. De kommer ikke til å selge noen for 100 millioner. Ja, jeg er helt enig. Den er spes, men jeg respekterer det. Har du en, Mikael? Jeg har en. Hvis vi skal være sære, så har jeg også en litt sære. I 2024 kommer keepere til å bli brukt mer som utspillere. Mm. Ja, jeg hører det. Den rollen er jo i konstant utvikling. Så, men da tenkte jeg på enda større, kommer til å ha enda større innflytelse på spillet. At i stedet for at de er tydelig den bakste mannen, de kommer til å flytte seg lenger opp, danne en backfirer, og så kan man flytte opp en midtstopper. I forsvar, sånn eller i... Ja, han blir sånn typ den andre midtstopperen, tredje midtstopperen, så kan man etablere et kulere spill, ha numerisk overbelastning flere steder på banen. Det var Thiago Motta som ble latterliggjort, for han hadde en sånn formasjon som var... 2-7-2 eller noe sånt var det. Ja, 2-7-2 eller noe sånt var det. Nei, 2-7-2, for det var sånn, det ble 11, Thiago. Han var sånn, ja, men på det han så det fra siden... Og keeperen var en del av den. Men sånn, når du snakker om fotballpersonen, jeg vil spille en 2-7-2 for meg, sånn, så er det sånn, du sa hva? Du må være gal i hodet. Ja, men det går mot det da. Ja, det gjør det. Hvor er han nå? Han er trener i et eller annet lag, er han ikke det? Han var juniortrener i PSG. Er han ikke i Bologna? Det høres riktig ut. Jeg mener det er Bologna. Ja, men er han trener i Bologna? Eller er han, jeg mener han er trener i Bologna. Men apropos trenere. Kjempebra. Apropos trenere, så har jeg en annen spådom, og jeg vil bare si at dette er ikke noe hype. Det er ikke sånn at fordi denne klubben gjør det dårlig nå, akkurat nå, så tror jeg dette. Jeg har sagt dette lenge. Jeg tror Eddie Howe får sparken i Newcastle i 2024. Det føles som et naturlig steg. Jeg personlig tror ikke at Eddie Howe er en Premier League winning manager, og hvis de fortsetter å underprestere, så tror jeg fort de bare gjør det nå og henter inn neste mann. Noen forslag til hvem neste mann kan være? En Nagelsmann? Jeg tror det er ganske stor sjanse for at Julian Nagelsmann ender opp. Det må være etter EM etter hvert. Ja, eller at de blir enige med han før EM da, og så kanskje Tyskland sparker han, husker dere når Lopetugi... Jason Tindall er trener sånn fra mars og til sommer. Ja. Men Nagelsmann er en sjanse. Jeg har også sagt Thomas Torkel. Hvis det plutselig går skikkelig gærent med Bayern og han får fyken der, så kanskje han plutselig ender opp i Newcastle, og kanskje, og som du nevnte Kasper i stad, han Girona-fyren med Michael eller Michelle eller hva den er. Det er de jeg tenker i. Kan jeg si min, for min er litt lignende. Ja. Som er at 4 av 7 av liksom de topp 7 klubbene i Premier League får ny trener i 2024. Ja, så alle bortsett fra Liverpool 3. City og... Nei. Og du sier ikke konkret? Jeg vet ikke helt hva. Når jeg skrev det ned, så er det sånn at jeg tror Newcastle kanskje bytter. Jeg tror ikke United kan bytte. Det er mulig at Chelsea bytter. Så tror jeg en til. Jeg tror om det er at noen av dem går, eller om både det skjer noe med en City-situasjon da Pep stikker, eller at Klopp får et annet tilbud, eller Arteta plutselig blir hentet til en annen klubb, eller får sparken. Det er litt, plutselig, de siste 2 ukene er litt misnøye med han. Ikke at de vil sparke han, det er en idiotisk ting å gjøre. No. Men min spådom er at 4 av 7 klubbene mister treneren sin. Eller bytter for ny trener. Den er interessant. Nå slo du i bordet, Kasper, sånn at mikrofonen vibrerte bare. Vi fortsetter i managersbordet. Da sier jeg i 2024 kommer Kompany til å få sparken. Jeg tror ikke han får sparken før championship-sesongen har begynt.
Nei, det tror ikke jeg heller. Ja, men det som alle sånne nedrykkskandidater får alltid, havner alltid i en periode der de får panikk. Og når panikken hitter, så går de ofte til å sparke treneren sin. Ja, men jeg liker det skikkelig godt, Mikael. Jeg bare oppriktig tror at de ikke kommer til å... Fordi han, hvor mye han har gjort for klubben, så tror jeg... Alt jeg har hørt fra fansen og er bare sånn, nei, vi rykker heller ned med Vincent Kompany enn å sparke han. Ja. Min kontakt med fansen. Ja, det var det jeg lo av. Hvor har du hørt det? Hvem har sagt det? Nei, bare på Twitter og TikTok, ja, og folk som snakker som er fans. Plugs. Men ja, alle pluggsene mine er som en kontakt. Men jeg tror at hvis de da har en litt dårlig start på championship-sesongen, så ryker han. Men det er mulig at de får panikk også. Men det er en god spørsmål. Men angående panikkregnet, Burnley har, det er en ny eier der nå kontra da kanskje. Vel, men Burnley har jo vist tidligere at de er komfortable med å fortsette med samme trener, selv om de ender opp med å rykke ned på en måte. De gjorde det med Sondage. Men jeg tror det er en ny eier der nå. Er det ikke Dude Perfect som eier dem? Jo, det er en andel i hvert fall, er det ikke? Ja, det er jo det sånn amerikanske sånn investeringer. Bare tar det med seg Tom Brady. De liker jo å ha noen kjendiser med der, for sånn at de skal, ja. Birmingham har Tom Brady, og Burnley har Dude Perfect. Det er jo en ganske morsom kombinasjon. Og Liverpool har LeBron James. Men det er ekte da. Det er en ekte investering. Ikke bare sånn for clout. For the memes and the dreams. Ja, Dude Perfect er, og i hvert fall det Tom Brady-greiene er for publicity. Han har like mye som LeBron James har. LeBron James skal ha ikke på intervjuet, jeg har ikke sett kamper og alt mulig sånn. Ja. Jeg mener ikke at LeBron James er faktisk interessert. Jeg bare mener at det var ikke sånn at eierne sa, å hei LeBron, vil du investere i Liverpool? Det tror jeg det var med Dude Perfect. Der tror jeg eieren til Mølle sa, hei Dude Perfect, vil dere kjøpe en kvart prosent og reklamere for klubben? Var det ikke det med Liverpool og LeBron? Jeg tror ikke det. Han er bare en investor i den. Ja. Alle vil jo ha med Beckham når de prøvde å by for gang. Det er ikke noe interessant, egentlig. Det er min tur. Bare for å legge til noe ekstra, til at Kompany får sparken. Sam Allardyce kommer sikkert til å ta over den jobben også når det skjer. Ja, selvfølgelig. Ja, det er en god spådom. Bare å si at han tar over en klubb i april igjen er en god spådom. I nedrykkszonen. Jeg har en litt hatersk spådom. Erling Haaland skårer under 35 mål i 2024. Det er fortsatt mye da, 34 mål. Det er en average striker. Jeg føler at det kanskje blir et litt down year, for han har slitt litt med skader nå, og jeg kan se for meg at han ikke har en like vild sesong. Men å si at under 35 mål er dårlig, det sier jo om nivået. For han er det. Ja. For han er jeg mener alle turneringer for City, by the way, så blir det 35, mindre ikke enn 35. Men bare City, eller Norge og City? Ikke inkludert landslaget. Ja, det er litt kjedelig spørsmål. Jeg vurderte å skrive noe lignende. Ja. Men da er det i hovedsak fordi at De Bruyne kommer sikkert til å være borte mer og mer og mer. Sjansene kommer ikke like hyppig. Og det er ikke like mange spillere som kan finne han i bakrommet sånn som De Bruyne gjør. Så det er ikke en dum spådom sånn sett. Når vi er inne på De Bruyne, så bare hiver vi ut en til en som jeg ikke har skrevet ned, men som jeg kom på nå. De Bruyne forlater Man City til sommeren. Saudi. Ja, jeg tror det. Jeg har en annen sånn toppskårer-målskårer-ting. Jeg har faktisk to av dem, men jeg har en som er toppskåreren i EM, skårer 7 mål. Interessante tall. Det var så interessant at han begynte å hoste. Ja, han er i sjokk. Han bare, wow, hvordan tør han? Jeg hadde mikrofonen min mute. Altså. Nei. Ja, jo, jeg hadde mikrofonen mute. Og du hadde det, så hørte du ikke. Søren. Nei, taktisk. Men hvordan hørte vi det da? Fordi jeg myter ikke selve mikrofonen, jeg myter mikrofonen i programmet. Ja, du er alt for proff. Det vil jeg aldri gjøre. Ja, men det er fordi jeg har ikke sånn mikrofon som dere, hvor jeg kan trykke på toppen og så skru det. Ja, riktig. Ah, fancy. Nei, men jeg tror... Mikrofonen min er veldig mye mer fancy enn deres. Men er det. Min er ikke det. Dette er heller ikke interessant for de som hører på. Nei, Mikael, de neste spådom. Ok. Vi liker jo unge talenter, så derfor har jeg skrevet to breakout-stjerner for året 2024 er Paris Bruner og Jude Sonsup Bell. Bro så på U17-VM en gang, og kan alle unge tyskere. Ja, sett på han for Youth League i Dortmund også. Han spiller for Tottenham. Bell, han skal nå til Birmingham, tror jeg det er. Og allerede har han hatt en fantastisk sesong for Tottenham i PL2. Han har sånn 13 målpoeng eller sånt. Jeg er alltid så skeptisk til PL2-ting. Altså, sånn, gjør du bra i Birmingham, så er det så mye mer på sånn valid for meg.
Men han har vært god lenge, selv når han var i Chelsea Akademi, det er derfor jeg valgte han, så var han utrolig god, og så nå når han fikk mulighet til å ta et steg opp, mest sannsynlig kommer han til å bli integrert i Tottenham-laget i løpet av året, mest sannsynlig etter sommeren, kommer han til å gjøre det bra. Chelsea Akademi er en sånn som bare sånn henger seg opp i spillet som dro derfra når de var 14 år. Altså han, han var 16 faktisk. Kan jeg bare spørre om en ting? Hva er hudfargen hans til Bell? Bell, han er mulatt, er han ikke? Ok. Ja, jeg bare tenkte å si det, at det ble jo poengtert her om dagen at, i et kommentarfelt, at Nygaard alltid foretrykker svarte spillere. Så jeg skulle bare... Og det er crazy. Jeg har ikke merket det selv engang, og det er crazy. Men det er ikke jeg har aldri bygget så mye om hudfarge. Vi er sånn, vi er nøytrale. Det er bedre at det blir en greie at Mix bare liker svarte spillere enn at du og jeg bare liker hvite spillere. Vet du hva? Det er sånn, Kasper bare... Nå skal jeg være bevisst på det. Kasper tar bare hvite spillere. Jeg skal bare ta mørke. Hvem skal ta din mulatte? Jeg kan ta lightskin, gutta. Ruben Loftus-Cheek er my guy uansett. Du er jo lightskin uansett, er du ikke? Ikke sant. Jeg har en annen spade. Men det lyset du har på deg nå, for kameraet jeg mikser, så er du kamera, så hvit. Jeg er likblekk. Jeg ser veldig rød ut på det andre kameraet. Men ja, jeg har en spade om til. Når Mbappé går til Real Madrid, så tror jeg Real Madrid ender opp med å selge en av angrepsspillerne sine. Jeg tror ikke de kommer til å klare å ha plass til alle de. Og det jeg caller er Rodrigo til Arsenal. Det her er en utrolig bra segway. Fordi jeg har en spådom, og det er at Arsenal kommer til å plassere Saka oftere sentralt i banen og kjøpe en superstjerne på kanten. Ja. Men jeg tenkte også at her at Rodrigo kan være på venstre der du vil ha han, og så kan Jesus fortsette i midten og Saka på høyre. Det hadde vært en fire angrepstrio. Jeg tenkte bare at noe kort å komme på høyrevingen også, ja. Fordi Saka har spilt en del som otter. Han hadde en eller annen sinnssyk kamp mot City, husker jeg, for to år siden. Han var jo venstreving, Beck. Altså det var jo det Saka var. Og så gikk han opp til venstrevingen, og så spilte han en periode som en otter, og så ble han plutselig høyreving, og så var han bare tatt stegene sakte med sikkert. Jeg tror ikke, det må du få riktig rett og feil, jeg tror han blir ute på vingen. Han slår meg ikke på samme sånn Foden-måte, at jeg tror han kommer til å bli sentralt. Han slår meg som en ving, og jeg tror det er det han blir. Men Rodrigo til Arsenal er skikkelig bra shout. Det hadde vært, jeg så forresten en liste hvor Rodrigo var verdens fjerde mest verdifulle spiller somehow, og det er crazy. Men jeg tror det er mer sannsynlig at de, hvis de må selge en da, på grunn av de økonomiske reglene i La Liga, så tror jeg det er mer sannsynlig at det er Rodrigo de kvitter seg med enn Vinicius, liksom, eller Jude, eller liksom alle de spillerne de kan selge for noe, så er Rodrigo den mest sannsynlig. Jeg har en Real Madrid-chat jeg også. Ok. Som er Tchouaméni i går. Forlater klubben helt, liksom? Okay. Hvis han fortsetter å spille midtstopper, så kan han være med på det. Jeg tror den er ikke gæren, ass. Jeg tror det er mye penger der. Det er veldig mange som har lyst på den. Og jeg tror at det er en sånn... Nei, kanskje. Kjøpte de den ikke for 70 millioner euro eller noe sånt? De kjøpte den for ganske mye. Da må de selge den for enda mer for at det skal være positivt. Han har resale value fortsatt. Kan jeg skli inn min neste spådom? For det er litt innom det samme. Jeg vet ikke om det blir han, men spådommen er at den engelske overgangske rekorden blir nok en gang brutt. Hva er det, 110? Er det 115? 128, er det ikke? 128 med Caicedo. Sammenlagt gjennom alle årene. Ja, eller den er vel på sånn på front fee 115. Nei, Enzo. Nei, Caicedo er noen dyreste. Det ble slått med Rice, og så ble det slått med to ganger forrige sommer. Ja. Jeg tror den ryker nok en gang. Det kan veldig, veldig godt hende. Ja. Lagene har penger, så det er fullt mulig. Definitivt. Da har jeg igjen. Under EM 2024 så kommer Serbia til å overraske mange. Ja, det føler jeg folk alltid sier, at Serbia er sånn, Serbia har muligheten til å gå langt. Jeg føler Tyrkia. Det har vært et sted. Nei, ikke Tyrkia, men i år sier jeg Serbia, fordi de har mange gode spillere i så å si alle posisjoner, og de spiller ganske bra fotball. Så det er... if I was a betting man, og jeg skulle ha bettet på en underdog, så hadde det vært Serbia. Jeg hadde ikke bettet på noen underdogger personlig, eller jeg hadde ikke bettet generelt, da. Men det er en så dårlig sjanse for å vinne hvis man bettet på en underdog i et mesterskap. Stor gevinst.
En litt negativ ting der på de sine vegne er at de har ganske mange av de største spillerne spiller på lavt nivå i Saudi-ligan, for eksempel. Men en god segue igjen. En av mine spådommer er Saudi etablerer seg som verdens femte beste liga. Jeg tror i 2024 så kommer de til å ta igjen den franske. Jeg tror det, altså. Nei, jeg tror ikke det. Men det, problemet er sånn... Jeg vet ikke hva hvordan skal du måle det? Hvordan skal du måle det? Man kan måle det med hvor mange seere de har, på hvor mange stjerner som drar dit. Det kommer til å komme et punkt, akkurat som i Kina, stjerner kommer til å stoppe å dra dit, selv om det er lukrativt og de får masse penger. Kina kan, altså, jeg skjønner jeg tror ikke de kommer til å stoppe. Men det er allerede forbi Kina. Altså, sånn, ja, det er flere altså, der enn det ever var i Kina. Og ja. Europa kommer alltid til å ha denne auraen om at dette er verdens beste sted å være. Jeg tror Saudi-Arabia må inn i Champions League før vi begynner å ha en samtale. Og det er det Adrian har sagt flere ganger at han tror kommer til å skje. Ja, det tror jeg kommer til å skje. Det tror jeg ikke kommer til å skje i 2024, men det tror jeg kommer til å skje at some point. Ja, jeg tror også Saudi-Arabia kommer til å komme opp der, men sånn... hele sesongen her så har jeg aldri... Det har aldri falt meg inn å slå på en Saudi-Arabia-kamp. Jeg har ikke tenkt over akkurat. Det, liksom. Det har aldri falt meg inn å... Det har aldri falt meg inn å... Jeg har ikke sett en eneste ligøkamp denne sesongen, heller. Det har jeg. Wow! Det har jeg på at jeg har sett noen kamper. Jeg har ikke det. Og jeg føler sånn... Det er noe med sånn... Kanskje, å, du møter Marseille-PSG, det kommer til å ta jeg har sett noen Marseille-kamper. Ja. Ikke sant? Og jeg ljuger det. Det er fortsatt aspekter jeg har fått med fansen og sånne ting som kan ta over for meg. Ja. Og fans er det dårlig med i Saudi-ligan, virker det som. Det er lite folk der. Det er mer penger enn folk, for å si det sånn. Kasper, har du en spådom? Det begynner å bli tommere her. Jeg har en som at noen i Europa skårer over 60 mål i 2024. Det var en del som var under, var sånn på midt på 50. Jeg tror noen skårer over 60. Det kan gå til det. Harry Kane. Men det, jeg vet ikke. Nei. Harry Kane er størst sannsynlighet, uten tvil. Definitivt. Jeg har en morsom en. Somalia kommer til å klatre opp verdensrangeringen. Boom. Kommer de til å komme seg over 200? Kommer de over 200, tror du? Nei, vi er på 191 eller sånt. Er det? Wow. Ja, det er noe lignende. Beklager vi er på vei. Hvor høyt opp må Somalia før Mikael får lov til å claime det som en W? Hvis det er over 170. Hvis de er over 170, så nei, det var på 150, altså, før han får lov til klimat. Nei, altså, det er for høyt. Ja, vi kan møte til midten 160. Uff, jeg skal. Vi er over 160. Ok, greit. Altså, 169 er det høyeste. Eller sånn 100, ja, er det første flott å klimat. Jeg har en til, eller jeg har to i en. Trent Alexander-Arnold kommer til å bli ansett som en topp 10 spiller i verden i løpet av denne sesongen. Jeg tror at han kan komme seg helt opp på det nivået. Er han topp 30 akkurat nå, kanskje? Noe i den duren, topp 25? Han må banke nok inn at han er en indre løper og ikke en høyrebekk. Ja. Men jeg, mellom. Ja. Også i samme slengen, apropos høyrebekk, jeg tror også at Reece James spiller under 20 kamper. Oh, wow. Sorry, Mix. Den tror jeg ikke skjer lenger, fordi nå har han faktisk operert hamstringen, så mest sannsynlig så kommer han til å long recovery, men han kommer til å være mye mindre skadeutsatt. Ja, jeg håper, for all del, jeg håper det for hans del, selvsagt. Jeg håper alt positivt for han. Jeg bare følte de kunne henge sammen, de to. Er du tom, eller, Kasper? Ja, en. Ok, får jeg høre din siste. Men den vet ikke helt om jeg tror på selv. Jeg bare, det er gøy. Xabi Alonso blir. Det har jeg også skrevet. Det har jeg også skrevet, faktisk. Han, med en gang Ancelotti-vinduet ble lukket nå, at han signerte et år til, så var jeg sånn, tror jeg de sparker Tuchel? Jeg vet ikke. Tror jeg Klopp går? Jeg vet ikke. Er han interessert i United? Nei, jeg vet ikke om han... Jeg tror det bare er Bayern, Real og Liverpool som hadde fått han til å dra nå denne sommeren. Ja, det er det. Jeg tror han er såpass ung at det er lurt å ha is i magen, og jeg tror også han skjønner at jeg skal være trener lenge. Jeg må ikke gå nå og rykke på en smell. Jeg trenger ikke det nå. Enig. Griezmann blir topp 3 på Ballon d'Or. Det er ganske safe, føler jeg. Den vet jeg ikke. Jeg skjønner hva du mener, men jeg klarer ikke å sette topp 3-en. Jeg vet ikke, Bellingham skal være der? Skal Haaland være der? Ikke hvis din spådom går riktig, da. Nei. Nei, den er tøff, altså. Favorittene i teorien er jo Mbappé, Jude og Haaland. Vet du hva? Jeg er faktisk helt uenig, for enten så må Alvetko komme skikkelig langt i Champions League, som jeg er usikker på om han kommer til å gjøre,
ellers så må Atletico Madrid nesten egentlig vinne La Liga, som jeg ikke tror de kommer til å gjøre. Eller, for det er så viktig i eller, og som har Frankrike vinne EM. Ja. Men da kommer også Kylan over. Ja da. Ja, men han kan komme topp tre. Jeg sier bare topp tre. Ja, det er den, jeg skjønner den, men den, jeg føler den har ganske god sjanse for å være riktig. Topp fem, og så synes den er veldig god. Men, ja, men det er nesten garantert. Nei, han kan komme utenfor topp ti. Jeg synes han bør være innenfor topp ti. Jeg bare snakker om hva vanligvis Ballon d'Or går ut på. Ja da. Har du noe mer, Mikael? Jeg har to til. I 2024 kommer vi til å se flere mørke dommere representert i de øverste divisjonene. Ja, det er det får vi håpe. Og det er jo egentlig helt sykt da, hvis man ser på England som et eksempel, hvor stor prosentandel av engelske fotballspillere på det øverste nivået som ikke er hvite engelskmenn på en måte, som er svarte eller indiske, det er ikke så mange indiske da, men som er mørke, og så ser du på prosentandel dommere, det er jo helt insane, og de to burde jo være relativt like, sånn i teorien, egentlig. Så la oss håpe det. Jeg har også en til, eller jeg har et par til. José Mourinho blir landslagssjef. Et eller annet landslag kommer til å ansette José Mourinho. Det har vært litt rykter om Brasil. Han sa at Brasil har ikke vært i kontakt med meg. Det passer ikke. Mourinho kan ikke være sjef for Brasil. Det går ikke. Men England, Portugal. Ja, England er drømmen for meg. Det hadde jeg elsket overalt på den. Ok, ikke overalt på den jorda. Er kontrakten hans over med Roma til sommeren? For det har... jeg tror hvis han ikke signerer liksom... Før april så ble han assistrener til et sted. Men ja. Jeg også tror... Jeg virker som han trives veldig godt i Roma. Ja, enig. Tror det. Ok, og Roma-fansen elsker han. Virkelig. Det er et sted man blir elsket. Eller mange steder man kan bli elsket, da. Men Roma er kjærligheten. Nei, det er Paris. Paris er kjærlighetens by. My bad. Vi later som han ikke sa det der. Det var mye roting fra meg. Mikael, hva er din siste? Musiala kommer til å være en av de 11 beste spillerne i 2024. Hvorfor 11? Ifølge deg selv, eller? 11 for å være et helt lag, eller være... Det er 11 spillere på en lag. Åja, ok. Ja. Den beste spilleren i sin posisjon, på en måte. En av de 11 beste spillerne i løpet av året. Ok. Ja, okay. Den var for vag til å få noe som helst respekt. Ok, jeg kan gå hardere. Respekt. Jo, men sånn, hvis du sier sånn, han kommer topp 10... på gullballkåringen eller sånne ting, så kan man så måle det, bare sånn, jeg kommer til å synes det er topp 11. Du kan jo si han kommer på årets lag i verden, på en måte. FIFA, det kan jeg gjøre. Han kommer på årets lag i verden, det vil gå. Der har vi en, den er god. Også min siste for i dag, jeg tror det er ganske god sannsynlighet for at spillere vil streike et eller annet sted, enten om det er bare i England, eller om det er den europeiske spillerunionen. Kanskje ikke 24, men jeg føler vi nærmer oss en eller annen streik på grunn av antall kamper. Den er faktisk veldig spennende. Ja. Jeg hadde dårlig spådommer. Det hadde du. Jeg synes dere hadde lagt bedre. Dessverre. Du gikk tom før, og du hadde... Jeg har flere. Jeg har også flere. Vi kan gå pound for pound. I 2024 kommer Graham Potter og OGS Ole Gunnar Solskjær, eller Ole Gunnar Solskjær taver Crystal Palace. Ja, den er ikke dum den heller. Solskjær går til nå er Premier League, ass. Jeg har Chelsea snur det ikke. Chelsea fortsetter på nedover kuren. Wow. Knutsen til Ajax, den er ikke så spennende. Nei, men Vitorokke kommer til å ha en shaky start i Barcelona. Jeg tror vi må gi oss der. Det endte opp med å bli en ganske lang episode når vi startet episoden med å se at det er ikke så mange kamper å prate om. Så bare snakke i halvannen time etterpå. Ja, eller det ble en gjennomsnittlig lang episode, men det ble i hvert fall ikke kort. Men jeg tror vi sier tusen takk for i dag. Der, nå er vi inne i rytmen igjen. Det har vært litt sånn sporadisk innspilling fra oss. Vi har jo vi postet hver dag vi skulle gjennom jula, eller litt noe, en dag forsøvet et par ganger, men vi var på ballen, men nå er vi inne i rytmen igjen. Jeg tror det er mer for oss at vi tenker at vi er i rytmen vår igjen. Vår rytme, ja. Jeg føler ja. Som at for folk som ser på hver kvart grill. Så har vi så alltid vært der. Men vi er litt ut av rytmen, men nå er vi inne i rytmen igjen. Folkens, det er 2024 tidenes år, eller? For Best Studio. Det er begge to på grunn av kløder i hodet. Ja, det er ikke så mange år å konkurrere med Best Studio, da. Dette er tredje året Best Studio. Jeg tror folk som følger med på Best Studio kommer til å ha et kjempebra 2024 år. Ja, det tror jeg. Det tror jeg blir kjempegøy.
Jeg tror det. Vi er kjempegira på hva 2024 har å tilby. Det var Michael Jordan år i fjor. I år er det Kobe Bryant. Så det blir store ting på gang. Altså 23 og 24 for de som ikke tok referansen. Ok, tusen takk til dere som har hørt på denne episoden, og eller sett på, mener jeg. Og igjen, takk for all støtten på YouTube i det siste. Kjempegøy. Kjempegøy. Hvis dere er på YouTube, veldig gjerne lik videoen, abonner på kanalen. Hvis dere er på Nerdeplattformen, veldig gjerne følg. Gi 5 stjerner og sett på automatiske nedlastninger. Og så prates vi igjen på tirsdag, så kommer det en ny episode. Så det er jo bare å høre på da. Det blir en enda bedre episode. Ja. Vi skal følge oss på TikTok, selvfølgelig. Ja, det og det. Og okay, på Snapchat. Ja, vi skal følge på. Chattes! Ha det bra. Det er god avslutning.